Der, fisk! Der, ta ned farta! Nei, fisk! Skal ikke ta faen på snippet? Fisk! Å faen! Åh, den virker stor, ja! Sjekk den på hjemmelakka! Dagen er sikkert to. En til på dagen, Minnow. Ja, bra! Er det ny rekord? Er det ny rekord? Åh, ikke langt unna. Den har du! Ja, ja! Her snakker vi fisk, vet du. Det er ny rekord, folk! Ja, det må det nesten være, det. Se hvem det er på! Den du ikke har tråd på! Ja! Fy faen! Den kjøper jo ikke det. Høyt! Kjempebra! Det var stor, jo! Det var stor, ja. Jeg har sett for en type. Nå er vi ferdig. Nå er vi ferdig. Fy faen. Det er ikke til å tryg.